Da er vi i gang med ny uke, og først må jeg bare starte med å beklage over at det ble en litt dårlig avslutning og en litt rar vlogg sammenlignet med kanskje vi er vant til. Jeg og Ola har ikke helt klart å funne ut løsninger mellom hvordan vi skal løse noen som jeg har flyttet ut. Jeg bor ikke hjem lenger, og jeg har vært litt tungvint med kamera frem og tilbake, og ikke har jeg lappen, og vært litt diverse frem og tilbake her. Så det vil jeg bare først og fremst beklage for, men nå så er vi i gang med en ny uke. Det er mandag. Jeg håper at dere tilgir meg for at det ble litt dårlig. Så skal vi prøve å gjøre det bedre uka her. Uka her er nemlig ganske spesiell. Jeg reiser til høyden for første gang på onsdag. Så vi har tenkt å gjøre denne uka litt sånn at vi kjører i gang nå på mandag og tirsdag. Filmer vi litt det som skjer i dag og i morgen og kanskje litt på onsdag. Så tar Ola med seg vloggen til Oslo på onsdag og torsdag. Og så kommer da, når dere ser den her, så har dere da, det er jo mandag, da har dere sett det. Og så kommer da neste vlogg som kommer om da en og en halv uke etter det, så er det da en høydevlogg, men den blir da ganske spesiell, så derfor har vi forskjøvet alt, og derfor må vi bare ta det litt på sparket. Men nå så er jeg i gang med uka. Håper at alle sammen har hatt en fin uke forrige uke, at dere har kommet i gang med skole og jobb alle sammen. Det er i hvert fall jeg. Jobben må gjøres. Toppreisesjekka er ferdig, og jeg er tilbake hjem til mamma og pappa og skal gjøre en solid jobb nå. Så i dag så er det styrke og litt spens på planen, så jeg har vært ute og gått 3 timer morges. Nå tenkte jeg skulle vise dere litt hvordan jeg trener spens, rett og slett bare for å ha fått litt spørsmål om jeg trener hurtighet eller spens. Så det er planen, så jeg tenkte vi skulle kjøre i gang med litt spenstrening. Det bruker jeg bare å kjøre utenfor veien til mamma og pappa, så jeg tror bare vi setter i gang, ja. Kjører vi noen bra spenstrening, og så ser vi om det er noe futt i de leggene her, da. Ja. Så da så dere de mest vanlige styrkeøvelsene, eller spenseøvelene og sånn, som jeg bruker å kjøre. Så nå skal jeg inn etter rommet til mitt på min mamma og pappa og kjøre styrke. Styrke har akkurat skjedd ganske mange ganger, så jeg tror vi, den, altså jeg er Ola hater å filme den her fordi det er så dårlig lys. Så jeg tror ikke vi orker å begynne å rote med det, så da tror jeg bare vi sier at det var dagens økt. Og så håper jeg at det var litt annet enn dere kanskje vanligvis har sett, så får vi se hva for noe annet sprell vi skal finne på i fremover. Det er jo fortsatt 2 dager til vi reiser, så det, ting skal gjøres, men nå ser jeg det tungt, den her gimbalen og med kamera og mikrofon, så her må vi gjøre noe. Nei! Nå går ikke. Ha det! Hva skjer? Nå sitter jeg her, holder på å signere Hufs-boksa. Det er jo enkelte frisørsalonger nå. Får noen signerte som de kan velge å gi bort eller dele ut eller hva som helst. Så det har vi egentlig gjort. Så Hufs er jo, begynner jo å nærme seg, gull begynner å nærme seg utsolgt etter hvert her. Så det betyr jo at det er ganske mange som har kjøpt gullvoksen, og vi er jo strålende fornøyd med hvordan det har blitt tatt imot. Jeg håper jo at de som har prøvd den er fornøyd. Så de som har tenkt å få i seg voks nå, nærme seg fremtid, de bør få fart av. Rett og slett. Ja. Men, nå fer jeg til høyden. Jeg avslutter det tirsdag. Jeg har ikke rukket gjort noen verdens ting, så jeg skal hjem og pakke litt. Og så fer jeg til høyden, og tar noen klipp derfra. Ola fer til Oslo, så vi tar og bare mikser litt sammen, og så blir det en god mix det her. Så, ønsker meg lykke til høyden. Håper jeg ikke dør. Lykke til, Jens. Nå skal vi gå inn, og så skal vi skrive for det greiene her. Sommerverden har kommet til Trondheim også. Da fer vi. Ola, skal du ha med at du skal til studio? Kanskje? Ola, hva skal du ha i uka her? Om et opp her, så blir det den da. Skal du i studio, Ola? Ja. Ja, ok. Får du lov til å filme i studio? Ja. Ok, skal vi filme i studio da? Ja. Ok. Herlig mamma, godt innspill. Nå. Så har vi jo, da kan vi se oss i studio, Ola. Ja, ok, da. Ja.
vært ute og spist middag, og så er vi på vei tilbake, så vi skal tilbake i studio nå. Ola, Ola, satt det på. Veldig Oddsen på badet. Kom igjen. Vi flytter samme sal, 1-2. Ok, vi flytter samme, så må jeg bare sitte på tre. På tre. 1, 2, 3. 1. Det funket mer enn jeg tenkte. Så det var fannig. Hva føler du nå? Det var dårlig innsatt da, Oddsen. Skikkelig dårlig. Det er det jeg føler nå. Så du har vært bløyt. Men det er bra temp da. Hæ? Det er bra temp. Ja, veldig. Det er bra temperatur. Enkelte er jo ikke like smart, så... Han kommer til å bli syk. Jeg blir jo forholdet meg frisk. Nei, han blir sikkert ikke syk, men... Ja. Skal ikke bade da? Nei, jeg har dessverre med meg litt lite skiftetøy til Oslo, så jeg kan ikke... Det er en dårlig unnskyldning. Nei, det frister jeg ikke så galt. Tweet for the vlog! Når jeg kom hjem fra Oslo, og det hadde vært litt hektiske dager, så jeg har ikke fått snakket så mye, men det har vært to dager i studio og laget musikk sammen med noen kompiser, og så skal vi tilbake nå, eller er vi tilbake nå i Trondheim, og så skal vi på skolen i morgen. Så det har vært to bra dager. Vi har laget ganske fett musikk, tror jeg, så vi får se. Hva det blir videre med låta, men i hvert fall så har vi hatt en ganske bra tur til i Oslo, så vi kan egentlig, jeg tror egentlig at den turen er ferdig, så kan vi skippe tilbake til Johannes og sjekke hvordan det går der. Off we go til høyden, da får vi til Font Rømø, og da får vi se hvordan det går. Det blir en krig, men det blir topp også. Jeg gleder meg. Nå blir det utlandsterminal. Vi flyr Trondheim, Barcelona. Så det er ganske digg reise, faktisk. Og så skal vi sitte litt i bil derfra. Så da har jeg bare satt seg på flyet. Lukker jeg an. Sov. Og så ses vi når vi lander i Barcelona. Hva er det gammeldags trønder vi er her da? Nei, jeg kan ikke. Dag 1 i Font Rømø. Her er rommet mitt. Og vi har akkurat kommet fram, sprunget en tur og spist middag. Så nå skal vi legge oss og sove. Kropp kjennes grei ut. Ikke så mye om... Anna har på en måte kjenne etter noe. Nå har vi på en måte akkurat kommet, men ja, vi får se. Det blir spennende å kjenne at jeg våkner i morgen til å ta hvilepuls, og det som jeg prøver å drikke nok da. Så har jeg med meg min gode venn. Så den her skal prøve å drikke seg på natta. Sånn ser det ut utenfor rommet vårt. Så ganske deilig. Her skal jeg tørke litt sko nå, litt klær. Og diverse, men det er faktisk helt sykt. 105 i snittpuls, første økt, lavt, fint. Kropp kjennes ok ut, så det er bare å spise lunsj nå. Slapp av, hvile seg, selv om det er litt kjipt. Det er jo nesten 40 grader, sikkert litt lenger ned i dalen. Her er kanskje 30. Men en deilig start på dagen. Ja, da er vi på siste dag i uka. Jeg sa jo at jeg skulle gi dere en liten oppdatering. Jeg håper dere har fått sett litt rann. Nå skal vi jo... Vi skal fortsatt være her i 9 dager til. Så vil jeg si at vi... Ja... Skal fortsette å filme. Så vi har ikke røpt alt. Nå holder vi fortsatt på å trene hardt og står på. Men som dere ser nå, så er jeg på sykkel. Resten er å springe. Grunnen til at jeg ikke springer, rett og slett fordi at jeg...
I går så ramlet jeg på løpetur og stuket tåa mi, så jeg vet ikke om den brukket eller om den bare forstua eller hva jeg for noe, men den I hvert fall ikke helt bra. Den jækla ond, så jeg nødt til å ta den med ro og ta og sykle, så litt kjipt, men sånn det nå. Men vi hadde hardøkt i morgen, så den fikk dere se litt av, og ja, ellers det jækla fint. Her ser dere litt av utsikten. På sykkelturen min. Nå sykler jeg bare rolig, men litt mørke skyer bak her. Så det blir spennende. Men det som var målet mitt nå var å si at vi skal avslutte uka her. Jeg avslutter den høyden. Håper at dere har hatt en fin uke. Som sagt, jeg skal være her I god stund til. Og det mye jobb som skal gjøres, og en solid jobb som gjøres. Så håper jeg at den tåa mi blir ganske fort bra nå, sånn at jeg går an å få... Så at jeg kan få trent sammen med resten på det som står igjen. Da tror jeg bare vi takker for uka her, og så ses vi med en høydespesial neste uke. Og må den bli bra, og håper jeg at været holder seg. Så takk for uka her! Ja, jeg vet ikke om dere ser det, men nå hagler det her, og det gjør så vondt. Så du kan skjønne hvor vondt det på sykkelen her. Så hagel, regn, klissbløt. Sa at jeg håpet på at været skulle bli bedre, men det var det altså ikke. Så skiløper skulle være artig sammen, men jeg vet ikke helt om jeg helt enig. Så ja, jeg tror vi avslutter uka der. Det jævlig. Åh, uffa meg. Ja, vi snakkes.